La meg starte med å si at dette jo en sak med lang historikk. Stortinget har ved flere anledninger votert over ulike forslag i denne saken, men med samme resultat. Jeg slutter meg til saksordførers gjennomgang av historikken i saken, og ikke minst det faktum at vi har også stor respekt for at det delte meninger i denne saken, særlig på grunn av historikken. Det hører også med til saksgrunnlaget at statsforvalteren tilrår en grensejustering i tråd med forslaget som behandles i denne saken. Og statsforvalteren legger vekt på de geografiske og regionale omstendighetene. Men det vises også til innspill fra innbyggerne om at Forsand allerede har fått et løft i kompetanseutvikling og tjenestetilbud, siden de ble en del av Sandnes. Noen bedrifter har også uttrykket bekymring knyttet til usikkerheten rundt dagens situasjon, og at de trenger langsiktige avtaler med kommunene. Det kan til tider skje endringer og regional utvikling som medfører at det kan være naturlig å vurdere grensejusteringer i tråd med naturlige bo- og arbeidsregioner. I dette tilfellet det presentert flere slike argumenter i statsforvalterens tilrådning. Noen korte kommentarer til regjeringens vedtak i sak om grensejusteringen. Vi i Høyre vil vise til at i denne saken ville vært naturlig om regjeringen på egnet måte hadde redegjort for sine utredninger og faglige begrunnelser for Stortinget før regjeringen fattet vedtaket. Vi i Høyre mener at et slikt argument kan gjøres gjeldende, siden denne saken har sin opprinnelse i et vedtak gjort av Stortinget i forbindelse med kommune- og regionreformen og sakens historikk. Men det allikevel slik at det regjeringen som fatter vedtak om grensejusteringer. Og det uavhengig av dette enkeltforslaget, utfordrende og uheldig dersom Stortinget i praksis skal drive grensejusteringer basert på representantforslaget. Takk, president.